Hvordan var dette da, Nilsi? Ja, det jo... Man lurer jo på hver gang hvorfor man går skirent, for det jo så slitsomt. Og i dag var det trått før, altså. Så man blir sånn demotivert av tida, men vi får håpe at de proffe også gikk litt saktere. Hvilke forhåpninger hadde du til dagens renn? Altså, jeg hadde jo egentlig mål om å slå tida fra i fjor, men det skjønte jeg ganske tidlig at det ikke kom til å gå. Så, men... Jeg går i hvert fall det jeg har, så det... Ja. Hvordan var stemningen i løypa? Fikk du med deg noe av naturen og folka? Ja, turen fikk jeg ikke med meg så mye, men stemningen fikk jeg med meg litt av. Den bra, altså, på Sjusjøen her er gøy, og det jo veldig moro da. Folk heier, og det, det setter jeg pris på, virkelig. Men både du og Øystein var jo ganske klare på det, at de trodde at dere hadde bedre ski enn Santander. Ja. Hvordan tenker du om skia i dag? Nei, ja, skia var brukbar, altså, men det var bra, men det var trått. Nå hadde det sikkert sånn, da hadde jeg kjempeski de også. Jeg vet ikke hvem som vant, var det de kanskje? Ja, ikke sant. Så de har som vanlig gode ski, men det gode løpere, det bra det.